Hei, hei, hei. Hei, takk for sist. Velkommen. Velkommen til Wildcard FC. Wildcard FC. Wildcard FC. Det er en podcast om fotball. Hei og velkommen til Wildcard FC, Norges beste fantasy fotballpodcast. Jeg heter Martin Slepnes, og du er min medvenn, Jon Roar Solseth. Ja, hallo. Hei. Dagens gjest har vært her før, komiker og A-kjendis Magnus Devold. Velkommen tilbake, Magnus. Takk for det. Du har jo vært her i år allerede. Ikke i år, men den sesongen. Har du vært her i denne sesongen? Nei. Nei, du har ikke det. Jeg har ikke det. Fordi du skulle egentlig være med, men plutselig så måtte du på en lang reise. Ja. Hvor har du vært? Jeg har laget et TV-program der jeg kjører bil til Sør-Korea. Fra Norge. For et liv du lever. Altså for et liv. Kjørte du bilen? Nei, jeg har ikke lappen. Så, du satt på med en bil. Ja, tvisten var at jeg ikke har lappen, så jeg må finne folk, eller måtte finne folk som skulle kjøre meg. En motsatt hike. Kan du si. Ja. Vi brukte det i pitchen faktisk. At det var motsatt hiking? Mm. Ja, men det er jo det som er artig med det. Ja, det. Så det hvor mange land var du gjennom da, tror du? 17 land skal det være. Ok. Mm. Hva var det artigste? Det artigste landet? Nei, ja, fortell. Det artigste er enten land eller situasjon eller hva? Oi. Nei, det er jo litt sånn når man holder på å filme at det som er jævligst å være med på er jo ofte det som blir gøyest på TV. Ja. Hva så jævligst å være med på da? Nei, det er mye. Altså, Sentral-Asia er jo et områder av verden veldig få reiser til. Kazakhstan, ja. Usbekistan, Kirgisistan, Sibir. Ja. Det er et område jeg ikke vil anbefale noen. Okay. Det er, for alt er forferdelig mat, forferdelige boforhold, forferdelige hoteller. Hvordan var det å drite der? Det var vanskelig. Det var vanskelig, fordi de har ikke doer sånn som vi kjenner dem fra Norge. Nei. De har bare et hull i bakken, også en liten bøtte. De har det der også, ja. Jeg tror det var en kinesisk ting. Det er en ganske verdensomspennende ting, ja, det er det. I hvert fall i resten av, mye av Asia, mye av Afrika. Okay. Midtøsten, ja. Må du da treffe i hølet med driten? Ja. Men hvis du bommer? Må du skuffle? Er det, ja, det en liten spade? Da må du bare bruke den der bøtta til å liksom skubbe den bortover. På et eller annet vis. Jeg bomma heldigvis aldri. Okay, jeg har veldig, jeg har veldig god treffsikkerhet med rumpa. Det er jo greit å vente da. Det er det. Man er treffsikker på. Ja, så jeg har lært litt om, men faen, så sliter man blir å sitte på huk, altså. Det er ikke å sette seg ned med avisen der. Nei. På do. Der må du gjøre det du skal. Men mindre du tar det som en slags treningsøkt. Opp og ned, skvatt. Nei, men bare sitte liksom, sitte i 90 graders... Kan sikkert skotte litt også. Ja. Opplevde du noe skummelt? Jeg skal ikke røpe for mye på hva som kommer på TV. Nei, for holdt jeg på å spoile noe, det kan jeg ikke gjøre. Nei, ikke gjør det. Men noe skummelt. Kan du gi to stikkord på det du holder på å spoile? Kan du si to ord om det? Ja. Stjålet bil. Oi. Ja. Så gleder det. Hvilken kanal er det her? Dette skal gå på TV Norge til høsten. Gleder meg. Ok, men hva var det skummeleste du kan fortelle om da? Det skummeleste jeg kan fortelle om? Det var mye. Det var mye. Det blir for alvorlig igjen. Ok. Det er helt greit. Ja, det var, gikk veldig bra med oss. Men vi var på... Da vi var i Istanbul, så var vi ute på byen og ikke filmet, men vi var liksom ferdige med opptakene. Og så var vi på den Reina nattklubben, så det var veldig mange som ble skutt nå. Oi, på nyttårsaften. Ja, shit. Ja, det var ikke noe ekkelt. Det var ikke noe ekkelt der og da, men det var ekkelt å tenke tilbake på det. Ja, selvfølgelig. Men i hele Tyrkia er det jo litt sånn, der var det ekkelt å være der. Ja. Vi kjørte gjennom hele på tvers. Ja. Så er det jo litt sånn, man vet jo aldri. Nei. Men det skjedde ikke noe farlig der. For vår del. Nei. Men det skjedde masse før og masse etter. Ganske god timing da på turen, kanskje. Ja, det var det jo. Det hadde vært utrolig kjipt å havne i et militærkupp eller i en terroraksjon. Det hadde det jo vært. Vi så jo på muligheten for å legge ruta unna da det smalt der i sommer. Ja. Men så snakket vi med folk. De sa dette kommer til å gå fint. Så gikk det jo fint. Og det gikk fint. Ja. Ok. Er det noen land du vil av de her rare landene som du vil anbefale litt ekstra? Når det roer seg i Tyrkia, så
har kjempelyst til å dra dit igjen. Ja. Jeg synes Japan er jo kanongøy. Ja. Og vi om Japan, det er jo på andre siden. Ja, vi tok en, det går en, vi kjørte til Vladivostok, og så tok vi ferge ja. Via Japan. Så ja. Var vi der litt for å lage litt innhold til programmet, og så tok vi en ferge videre til Sør-Korea derfra. Ja, for dere kjørte ikke gjennom Nord-Korea. Nei, det ikke lov, dessverre. Det går ikke an. Går ikke an. Nei, ok. Jeg er stengt. Hei, bom. Det er så sykt, det er stengt. Det er liksom, der kommer ingen inn. Ok. Men kan jeg, en ting til, ja, sånn reisetipsmessig. Ja. Hvis noen av dere der ute vurderer å ta den transsibirske jernbanen, ikke finn på å gjøre det. Det er det kjedeligste jeg har gjort i hele mitt liv. Åh? Det er, hvis du tar, bare samler alt det kjedeligste du vet om fra å ta tog, og så setter du det sammen til 5 døgn, å, oh, herregud. Så får du... Fan, jeg har tenkt at det er en sånn ting jeg har lyst til å gjøre. Ja. Jeg tenkte, åh, det er skuldt. Er det masse å se på ut av vinduene? Eller? Nei da. Det er tundra og trær. Er det kaldt på toget? Nei, det var greit. Det var faktisk egentlig helt satans varmt der inne. Det var sånn 30 grader. Okay. Men er det ikke noen stoppeplass som man kan gå av en jo. Dag, og så kan man være der, og så kan man gå på igjen? Det kan man gjøre. Da må man... planlegge det på forhånd og kjøpe en ny togbillett fra den oh, ja. Du går av på ikke. Ja. Så man har ikke system for det, den bare selger billetter sånn, det bare one way. Yeah. Hvordan var det å drit på toget? Ja, det var greit. Det var greit. Der var det dumt. Der var det ordentlig dumt. Ferdig med dritting nå. Ja. Ok. Over til fantasy. Ja. Har dere, hvordan går det? Nei, med deg, Magnus? Med meg, ikke så bra. Nei. Det skiller litt av det på turen også. Ja. At det ble vanskeligere og vanskeligere å følge med. Ja, jeg skjønner. Så det gikk egentlig veldig bra en god stund, helt frem til. Altså, vi reiste liksom med tidszonen, sånn at kampene begynte jo på en måte senere og senere for hver uke. Ja. Og når det begynte etter hvert å begynne så sent som 12-1-2 natta, da orket jeg jo ikke å se de. Så da, og da stupte jeg på listene. Jeg lå på rundt... Du lå veldig bra. Jeg lå på rundt 50 000 en stund ja. I starten av sesongen, og så nå er jeg ned på... tror jeg 500 000 eller ja. Sånn. 450 000 ja. Da, vi er om, jeg og du er omtrent likt, du bitt litt fra meg ja, og så har jeg følt etter eller siste måneden at jeg har liksom hele tiden ligget 2-3 trekk bak der jeg egentlig vil være ja, ikke sant og så brukte jeg wildcardet før forrige runde og fikk ikke så veldig mye igjen for det nei, men du har i hvert fall en, har du tatt igjen de trekkene da som du følte du lå bak ja, det har jeg ok. Fordi vi har fått et helt konkret spørsmål. Har vi brukt chips og wildcard? Hva har vi brukt? Ah, du har brukt wildcard, sier du. Ja, og all out attack. Ja. En runde hvor jeg fikk 3 skader eller noe sånt i forsvaret. Ja, ikke sant. Jeg har ikke brukt, jeg har brukt wildcard for i fjor og resten her igjen. Jeg har ikke brukt noe. Nei. Det er like greit det. Ja, du vil jo spare double game week. Og, du vil jo spare det egentlig så lenge du kan. Ja, men mindre må... Det er det har ut på sommeren nå. ja, liksom spørsmålet til neste sesong. ute i juni, ja. Ja, det er kjempedeilig. Jeg kommer ikke til å bruke det før det blir helt krise. Enten det blir helt krise, eller double game week. Ja, double game week. Tor Øyvind Galta spør, hva er det beste trikset for å rødde opp i en elendig sesong? Hva vil dere si? Er ikke det å velge sprø spillere da? Ta to sjanser. Kanskje 2-3 sjanser i første elveren, og så aldri gå for den kapteinen de andre går for. Ja. Jeg er litt sånn, vi har snakket mye om det, for det har vært liksom the go-to tactic, at du må liksom gjøre noen spennende valg. Ja. Men altså min sesong var jo over, egentlig. Kom ned på 1,3 millioner plass. Men måten jeg på en måte har reddet meg inn igjen sånn tålig, er bare å spille super safe. Ok. Ja. Det er det stikk motsatt. Ta gode spillere, liksom. Ja, bare ta gode spillere. Ja, okay. De som får poeng. Ingen sjanser, bare stødige, jevne spillere. Ja, det er godt for noen gode og noen dårlige. Ja. Noen som leverer og noen som ikke leverer, hver runde. ja, men det er jo... men altså, ja vel, du har tatt gode spillere. Hva er tanken bak de valgene, da? Ja, altså, jeg vil egentlig ikke si go crazy. Nei. Jeg vil gå tilbake og ta Sanchez som kaptein. Ta Costa som kaptein. Få inn Eriksen. Altså, det er ikke sikkert det stemmer nå, men ikke prøv å tenke for avansert. Nei. Bare se hvem som har fått poeng, og så tar dem på. Ja. Jeg er midt i mellom.
Du tar noen gode spillere, altså. For det meste slow and steady-taktikken, og så ender det to lurefakser som kan gjøre at jeg vinner. Men det med kaptein, det tror jeg at jeg alltid vil sette på den som jeg tror får mest poeng. Ja, det må man jo. Ja. Setter du ikke på den som du ikke tror får mest poeng? Nei, jo, for å være hyggelig eventuelt da. Ja, det er klart, vær mot de andre. Ja. Du spiller mot. Og så tar screenshot av laget og sender det til spilleren. Ja. Han har valgt. Og ikke få panikk, det er jo sånn viktig å ikke få panikk. Ikke begynne å hit. Ja. Ta masse hits, det bare leder til helvete. Ja, det tror jeg lurt. Ikke hitte. Mm. Det er vanskelig å følge det når det går dårlig, ass. Ja, det er så sykt. Sånn som, ja, da jeg lå liksom, hadde aldri liksom de jeg ville ha. Og så begynte jeg liksom, hadde sånn tre uker på rad hvor jeg tok en hit. Mm. Det hjelper jo aldri. Og til og med de spillerne som er best, de får jo liksom, de får jo sånn 16, 15, 2, 7, altså sånn, de får jo toere liksom, i hvert fall hver nesten annen kamp sikkert, eller tredje kamp. Så å satse på bare at de har en sånn dårlig runde, det har, jeg har følt at jeg har gitt uttelling hver eneste gang jeg liksom, oi, å nei, nå skulle jeg sette, egentlig hatt Zlatan eller sånn. Ja. Og så dropper jeg å ta den hiten for å få inn han, og så får han 2 poeng, så er det ikke noe som er diggere enn det. Nei, det er faktisk, det er helt sykt deilig. Mm. Og ikke ha, ikke drite seg på hitet. Ja. Og så er det også viktig å prøve å unngå å chase. Altså det prøver man hele tiden, så lett å si det, men ja. Altså jeg husker når jeg var i en dårlig spiral, så tenkte jeg at åh, nå har jeg ikke hatt han, nå er det 5 gameweeks jeg skulle ta han på. Nå må jeg ta han på. Ja. Og så tar han på for sent. Og da burde jeg heller prøvd å tenke nytt. Ja. Se på hvem er de nye spillerne som er i form. Ja. Gå for dem i stedet. Har du fått på Sanchez? Ja, nå. Men jeg har ikke gjort bytte ennå, det er det bytte jeg skal gjøre nå. Okay, okay. Man ser det veldig godt på... Bare venter med til det kampen nå. Man ser det veldig godt på når en forsvarsspiller skårer. Ja. Uansett så er det på transfers in da, så er han på topp. Uansett hvem det er, selv om han aldri får spille igjen. Som at det blir å kjøpe nytt at han skårer. Og du vet at han skårer maks 2 mål per sesong. Ja. Men er det en eller annen... hver gang for eksempel McCauley har skårt, han har skårt en del da. Ja. Litt dårlig eksempel. Men sånn som Patrick Funes Mori, eller Funes Mori. Etter han sånn, skårer 1 mål, så er det... Få han på. 100.000 transfers in med en gang. Ja, helt sykt. Folk som er gira. En som heter Stefan Skar skriver... Hey, Maga Boy. Hey, takk. Var det alt han skrev? Ja, det var det. Nice. Det er bra innspill. Ja, det er fint. Og Stefan. Buskerud Sør Dub. Det er ikke en fyr. Er det et navn? Det er et pseudonym, tror jeg. Han spør Magnus, hvem vil du tatt ut av følgende? Aguero, Ibra eller Sanchez? Tatt ut på laget, eller tatt ut av laget? Du har de tre på laget, en må ut. En må ut. Så hadde du Ibra, Aguero og Sanchez. Aguero. Aguero, ja. Mm. Jeg har aldri levert noen ting i fantasy sammenheng. Altid avskriv Aguero, er det ikke det som er en regel? Jo, det er det. Aldri kaptein. Jeg har tatt ut Ibrahimovic. Nå? Ja. Høler jeg med. Ja. Han begynner å bli gammel, ass. Hypen, jeg gidder ikke det der hypen mot å spille mot Høler, hvor det blir mål. Blir ikke mål. Ja, vi kommer tilbake til han senere. Litt, før vi går videre på grunnen som kommer, så litt sånn blank og double gaming-prat. Det har jo vært noen spørsmål om det. Mm. Før neste runde begynner, så er det jo cupkampen som avgjør hvem som havner i finalen i Liga-cupen. Det er jo spennende. Ja, det er jo det. Ja, det er. Så City United blir nesten garantert blank. United tar jo hull i cupen. Og så blir enten Leicester Liverpool eller Southampton Arsenal blank i runde 26. Det er det første. I runde 28 så er det blank på grunn av at det er kvartfinale i FA-cupen. What? Og da kan så mange som 8 kamper utgå. Tenk dere det, hvis det er en gameweek med bare 2 kamper. Ja, det blir helt krise. Ja. Men det blir jo litt mer da. Ja, det kommer til tippa 4-5 kamper. Det er i hvert fall lett å huske bare at gameweek 26 er det Liga Cup-kampene som avgjør, og gameweek 28 er det FA Cup-kampene som avgjør. Så man følger med på Liga Cup-en og FA Cup-en, så ser man hvem som... Ja, og så kommer alle doblene. Doble gameweeks kommer etter det. Mm. Så det er enda lenge til. Ja. Ok, vi går videre på runden som kommer. Kom inn. Det er humor på jinglen. Vi bruker en sånn her lyd for å skille mellom jinglene. Ja, det er den lyden vi hører. Dere hører kule jingler. Ja, vi hører, Bella. Hvilken jingle var det dere hadde nå? Jeg vet ikke hvordan det blir å legge kanskje på. Kanskje den der med hvor dere ler. Den er min favoritt. Det var den med latteren. Der var vi. Den har jeg lyst til at dere skal ta av. Du får ta den. Jeg tar den. Den her runden
kommer etter helga. Mm. Ja. Ja. Det tirsdag og onsdag. Tirsdag og onsdag. Så det her var god tid på seg. Mye kan skje i mellomtiden. Fordi ja. Det er full cuprunde i helga. Arsenal, vi starter med første kampen på tirsdag. Arsenal som spiller om Watford. Mm. Arsenal har Southampton borte på lørdagskveld i cupen. Kommer det til han å si? Ja, den kommer jo til å være mer sliten. Kommer det til å bli grusing, sånn som det ble mot Burnley? Nei, grusing. Jeg tror ikke det blir grusing, men jeg tror Arsenal vinner. Ja. Uansett hva som skal skje på lørdagen. Så. Ja. Arsenal har liksom sluttet å gruse de. Ja. Sluttet å gruse. De kommer jo til å komme opp igjen. Bomberangen kommer tilbake til slutt, men, ja. Men enn så lenge så er det... De har begynt å vinne mer sånn 2-1 og sånn. Ja. Mm. Eller ikke vinne. Sånn. Det er jo ofte når vi gruser, så blir vi ofte grust også. Mm. Det har noe med det å gjøre. Vi ja. Prøver å unngå de grusingen mot. Ja. Ja, det er det viktigste. Ja. Det er jo faktisk det. Men det er jo... skal man ha Giroud? Et godt spørsmål. Det er jo et helsike spørsmål også, fordi det er jo så mange fine spisser man har lyst på. Det er jo det. Jeg er poengmessig, ikke sånn utseendemessig. Ja, det er kanskje fire andre, fem spisser som man også har lyst på. Ja. Og Giroud er litt sånn ekkel... Jeg har aldri likt den der priskategorien han er i. Nei. Sånn 8-9 millioner. Ja. Jeg føler det er så... Han er liksom... Hvis han hadde kostet 10, ja. 11, så hadde det vært en sånn... Åh, må ha på Giroud, fordi det satser på han, liksom. Ja. Da tror jeg man liksom får mer selvtillit til å ta han. Ja. Mens... Nå er han liksom litt billig, men ikke så billig som billigspillerne, som er mer en bonus hver gang de skårer. Mm. Ja. Så det gjør at jeg klarer ikke å... Vil kanskje heller ha Defoe eller Kane? Ja. For... ja, jeg deler alltid inn fantasy etter dyre og billige spillere på en måte. Jeg vil ikke ha det som er imellom. Nei, fordi det er vanskelig å endre på. Jeg vil ha bare de som koster 11 og de som koster 4. Ja, det er veldig vanskelig å endre på hvis du har Giroud. Ja. Og så har du null i banken. Mm. Ja. Kan du bare trade nedover? Man kan jo være et fint alternativ for en andre spiss, på en måte. Nytt belliar. Ja. La oss si du har Kane, Giroud, og så en billig spiss. Okay, er vi alle på 3-5-2-bølgen nå? Nei. Nei, jeg har ikke sett så. Du er ikke det? Nei. Hvorfor ikke? Fordi nå har jeg tre svingode spisser. Hvem da? Zlatan Ibrahimovic, Kane og Lukaku. Ja. Ja. Og midtbanespillerne, så det er jo de dyre. Det er jo bare Sanchez som leverer av de dyre. Ja. De Bruyne leverer ikke. Nei. Hazard leverer ikke. Nei. De andre fra City leverer ikke. Nei. De nærmeste som leverer er jo Ali og Eriksen, som koster 8-5, 8-6, 7. Ja. Men de andre dyre midtmannsspillerne leverer jo ikke noe, så da bruker jeg pengene på spisser, og så spiller jeg med tre gode spisser. Ja. Jeg har også tre gode spisser. Ja, jeg prøver å komme over på to. Ja, er du klart det? På vei. Du er på vei. På vei. Har to gode spisser og Rondon. Så nå skal bare han Rondon byttes ned til noe drit. Mm. Sparer du bytte da, noe som du kan gjøre? Nei, jeg har brukt bytte. Ja, ja. Men ok, det er ikke noe krig, det er ikke vits å krige på å få på en Giro. Nei, men man Sanchez, bør krige på Sanchez. Og så bør kanskje nevnes Özil egentlig. Og? Ok. Ja, altså, jaha. Ja, men han bør nevnes, fordi han har jo faktisk fått... Altså, nå var han syk to... Han var syk to gameweeks, men av de 7 siste kampene har han fått poeng i 5 av dem. Ja. Er det en ja? Et snitt på 6 poeng over 7 kamper. Ja, ferdig, ass. Over toppen. Han er over toppen. Dere liker ikke poeng, dere. Nei. Nei, men jeg synes han bør vurderes for en bra differensial. Ja, altså, han har 3 assist på de siste 7 kampene. Det holder ikke for meg. Og to av de har han ikke spilt. Det er feil... Og to av de har han ikke spilt. Feil fremstilt. På grunn av sykdom spilte han ikke to, men han fikk 11, 15 og 6 og 6. Han er jo for dyr. 9,5 millioner. Nei. Kan ikke ha... Men, altså, vil du heller ha Sanchez? Vil du heller ha Özil enn Sanchez? Hvis jeg ikke hadde råd til Sanchez, så hadde jeg tatt på Özil. Hvis jeg ikke hadde råd til Sanchez, da hadde jeg fått råd til Sanchez. Ja, da hadde jeg fått råd til Sanchez. Da hadde jeg tatt opp lån, og så hadde jeg ordnet med penger. Det er jeg enig i. Ja. Jeg er enig i, men han bør nevnes, fordi jeg tror han kan bli god frem igjennom. Han har gått litt under radaren. Ja. Synes jeg da. Jeg synes han... Ja. Det gjør bra. Altså, poeng med 5 av de 7 siste kampene, det går ikke an å diskutere engang. Nei, jeg vet det. Jeg synes bare å få poeng 5 av 7 kamper, da er han bra. Jeg hører hva du sier, og jeg respekterer det. Jeg er bare uenig. Ja, det er greit. Ja. Bournemouth Palace. Bournemouth har ikke cupkamp. Palace har City. Ja.
Her, her må nå Bournemouth omsider klare å holde nullen, eller hva? Ja, og her er det jo bare å få inn så mange Bournemouth-spillere som mulig, egentlig. Er det ikke det? Jo, for Palace er så bra. Palace er jo helt uten sidestykker her, hva? Og nå har alle de andre lagene som byttet manager begynt å få sving på det, men Palace har jo ikke sving på noe som helst. De har ingenting. Helt, helt elendige. Ja. Nå, nå skal jeg si at Bournemouth har ikke akkurat verdens beste kampprogram etterpå. Neida. Nei. Men de har jo alltid beste kampprogram denne gameweeken. De er jo alltid offensive. Ja. De taper jo heller 5-3 enn 1-0. Ja. Så kanskje ikke alle forsvarsspillere deres må inn på laget, men kanskje en Stanislas. Ja, han er jo så... Så det er vanskelig med spissene av Fobe og Wilson. Wilson. Hvem er det som spiller det? Det er helt umulig. Kjempe vanskelig. Joshua, vår egen Joshua King. Ja. Queen? Queen. Joshua King. Joshua King. Hvordan han spiller? Jeg vil ha Daniels. Jeg har noe Daniels. Helt greit. Ja. Jeg hadde Smith lenge, det ga ikke så mye. Nå fikk han en assist nå da, men han, det er ikke mye han får til. Nei. Men Pelle skårer jo ikke mål, så et, man kan jo forvente en clean sheet der. I den grad man kan forvente clean sheets, det er helt at de spiller. Ja, nå har Bournemouth har Everton borte og sitter hjemme. West Brom borte og United borte. Mm. Etter den kampen der. Ja, det er litt kjipt. Ja. Ok, vi tar neste kamp da. Ja. Borum mot West Bromwich. Mm. Boring. Ja, det er ganske boring. Altså, Middlesbrough har hjemmebane. Ja. Det er like alltid for forsvaret sin del. Ja. Men de skårer ikke mål. Man skårer ikke mål. Slapp inn tre mål mot West Ham på forrige hjemmekamp. Ja, det var forrige. Men sånn generelt sett har de jo vært ganske gnien. Ja, de har jo det. Ja. Men de fleste har vel en West Bromwich forsvarsspiller, eller keeper, eller begge deler. Ja. Og det synes jeg man skal la være på banen. Synes du det? I høyeste grad. Okay. Ja, i aller høyeste grad. Ja. I aller høyeste grad? Ja. Du må spille dem. Middlesbrough skårer begge to mål. La oss si at man har... 0-0 blir det. 0-0. Så har jeg McFoster, holdt jeg på å si. McAuley og Foster. McFoster, ja. Og Auley. Ja. Hold de på, altså. Ja, well, la oss si at du har... og Phillips og kanskje en mange har. Aha, okay. Rondon. Ja, det er jeg enig i. Ha dem på, altså. Ville du spilt West Bromwich-forsvaret eller Boro-forsvaret i kampen her? Ja, jeg sitter jo med det dilemmaet, for jeg har jo Chambers og McAuley. Hvem starter du med? McAuley. Ja. Du spiller ikke begge? Nei. Fordi jeg tror de andre jeg har ikke så ille program de heller. Så det kommer an på. Hvem du har på benken som kommer inn. Ja. Normalt sett så ville du ha spilt. Hva har du gjort da? Vil du ha spilt Middlesbrough-forsvar eller West Bromwich-forsvar? Jeg ville ha spilt Middlesbrough. Ok. Du sa det stikk motsatt i seg, gjorde du ikke det? Nei? Du sa bare at du ville ha på West Brom også. Ja. Ja, nei, men jeg åpnet med å si at jeg ville ha Middlesbrough, at de kan få en clean sheet. De er gjerrig hjemme. Ja. Jeg ville ha spilt Middlesbrough. Derfor du tror det blir 0-0. Ja. Men det blir jo sikkert ikke det. Det blir jo ikke det. Det blir jo 5-5. Ja. Ja. Ja, det blir det. Uff, jeg synes det er guffen kamp. Jeg begynner å starte alle mine West Brom-spillere. Ja. Ja. Jeg starter Foster og Chambers. Ja. Hva skulle du si? Nei, jeg skulle ikke si noe. Nei. Neste kamp. Neste kamp. Sunderland mot Tottenham. Ja. Sunderland har fri helga. Tottenham spiller mot Wycombe fra tredje nivå, så det har ikke noe å si. Hvor mange spillere fra Tottenham må man ha på laget sitt nå? Minst to, synes jeg. Minst to. Ja. Mm. Kane og enten Ali og Eriksen. Altså åpenbart tre. Ja, åpenbart tre, synes jeg. Ja. Synes du åpenbart tre? Hvis man har råd til det. Jeg så på tallene. Kane har 110 poeng til noe i år. Mm. Eriksen har 123, og Ali har 127. Så å ha Eriksen og Ali i stedet for Kane, det er altså så utrolig value. Ja. Altså, det var det i siste, ja. Men jeg tror Kane har visst med den stødigheten sin at han er så god. Ja, men det har jo de andre også gjort. Ali har jo nå 12 mål han har skåret i ligaen. Ja. Og Eriksen med to assist i hver kamp. Ikke riktig, men... Nei, to eller tre. Det er helt legit, begge to. Jeg måtte med det wildcard jeg tok velge mellom Ali og Eriksen. Ja. Og valgte Eriksen. Ja. Og nå er jeg egentlig litt sint på meg selv. Ja. Men tror du ikke Eriksen blir å få mer poeng? Jo, det sier man jo alltid. Men nei, jeg tror de blir å få like. Det er jo kjedelig å ha de der spillerne som alltid får sånn 5-5-5-5-5. Det er litt gøyere med de som har sånn 2-17-1. Ja, det er artig. 10. Ja. Men altså, Eriksen og Ali har jo... det er hit imellom de. Alle har tatt 4 poeng mer til nå i år. De kommer til å fortsette. Tottenham ser bunnsolid ut. De kommer til å fortsette ut i sesongen med å plukke poeng. Mm. Vet du hvor mange minutter gikk mellom hver sjanse Kane hadde nå i helga? Nei. 8 minutter. 8 minutter? Han hadde en sjanse per 8. minutt. Mot City?
Det stod i hvert fall det på... Nei, det kan ikke stemme. De hadde jo to skudd på mål i hele kampen. Det der stemmer ikke. Når du ser det, så tenker jeg, men jeg så han hadde ikke på... ti, han kom jo ikke til ti sjanser mot City og bortebane. Jeg skal se det opp nå. Ja, her, nå er du... Nei, jeg har det faktisk... Nå er du på sykkeltur. Nei. Da er det i så fall Fantasy Scout som er på sykkeltur. Ja. Men jeg hører jo at de er... Det er de, på, som, de er på sykkeltur. Høres ut som de er det. Kanskje ja. Det var 90 minutter. Per 90 minutter? Et skudd. Per 80, ja, nå, kanskje 80 minutter? Kanskje, ja. Jeg skal finne fram. Ja. Ok, i mellomtiden... Følg med videre. I mellomtiden, Walker har til sammenligning 103 poeng. Mm. De koster så mye, de der forsvarsgreiene. Men Walker hater jeg. De der spissene til Spurs koster så mye, sier jeg. Ja. Og min tanke her nå. Hvor mange spisser er det man ideelt vil ha på fantasy? Hvis du kunne hatt spilt 2-3-5 uten ja. At penger var et issue, hvilke spisser ville dere hatt da? Kane, Costa, Zlatan. Kane, Costa, Zlatan. Giroud. Giroud, Lukaku. Giroud, Lukaku. Eller kanskje ja. Defoe. Ja. Jeg vil ha de fem. Ja. Ja. Kan du kanskje bytte de? Ja. Mm, de ish. Så hvis du skal være råflott på topp, så kan du bare ha tre. Mm. Hvis du skal ikke være råflott på topp, så kan du ha to. Ja. Ja. Jeg er bedre da å ikke ha Kane på topp, og bruke pengene Kane... I frihet på midten. Det er så jævlig dritt å ikke ha Kane. Ja, det er sykt dritt. Jeg tror han kommer til å få masse poeng fra mine. Ok. Tror jeg da. Ja. Men her er man... Så lenge de tok ut av på midten. Det er helt legit å ha. Hold på sånn som de gjør. Så av de tre er det jo bare ta de to du liker best. Eller de tre. Eller de tre. Mm. Bare ha i hvert fall to. Ja, ok. Ja, vi... Men her Tottenham kommer ut og... Må vinne. De kommer til å vinne den kampen. Ja, de gjør det. Mm. Men overbevist nok så. Ja. Ja, det tror jeg. Ok, vi tar en jingle. Hvordan jingle skal vi ta nå? Nå skal dere ta den der... nå skal dere ta den der... Way. Kan bare si ref den der statistikken med Kane. Som åpenbart var feil. Men det står... 8,2. Ja. Sjanse per 8,2 minutter på den siden vi elsker. Football Fantasy Scout, men det er feil. Det må være feil. Ja, de hadde jo bare to på mål og to utenfor mål. Ja. Altså, laget. Så Kane er dritt, ikke ta på Kane. Swansea mot Southampton. Swansea har fri helg og kan lade opp med Southampton spiller mot Arsenal. Ja. La oss ta på noen spillere som spiller mot Southampton, da. Ok, hvorfor det? Fordi de er... Piss. De er helt revet. De har tapt 4 av de 5 siste kampene sine. Ja, de vant. De har solgt Jose Font. Jose Font. Og Van Dijk er skadet nå, ja. Kanskje lenge. Ja. Ja. La Swansea-gutta som har fått ny selvtillit. Ja, okay. Ser jo ut som helt okay, nytt lag. Ja. Ser helt nytt lag. Kjøp Sigurdsson, kjøp Llorente, ja. Kjøp Carroll. Helt enig. Nei. Jo, det mener jo. Jeg. Det er noe jeg har skrevet ned. Ja. Altså. Det ser ut som et helt nytt lag. Mm. Ja, men... Altså, nå blir de å sprute ja, oppover. De må sprute nå, og det kommer de til å gjøre. Ja. De må holde dere litt i øynene. Det er alltid noen lag som kommer sånn i rundt februar, som har vært revva, og så klarer de å bykse seg oppover. Og så er det de som har vært litt revva hele sesongen, det er de som rykker ned. Ja. Men de som har det aller verst, de klarer alltid å mobilisere ut på vinteren, nye manager. Okay. Og Swansea har jo mye bedre spillere enn det de har prestert, levert nå til nå. Så det ligger jo masse der. Skulle tro at hvis bare de klikker, så er det en klikk der. Men han Tom Carroll, han er jo en defensiv midtbanespiller. Han er jo ikke poengsanker på fansen. Nei, jeg synes man burde få, sterkt vurdere å få på enten Llorente eller Llorente. Llorente, ja. Enten Llorente eller Llorente. Llorente eller Llorente, eller Sigurdsson. Ok. Mm. Carroll er litt usikker for min del. Ja, han er jo kanskje 4,3 og en ja. Hvorfor kan man ikke ta Davis da i stedet? Heller. Han som starter, mye mer tryggere starter. Ja. Tror du ikke Carroll kommer til å starte så mye? Adele Carroll? Carroll, jo han kommer til å starte. Jeg bare tror ikke det er poeng der. Jeg tror det kan være poeng der. Men, ja, jeg vet ikke. Du tror han har et poeng der? Jeg tror det kan være poeng der. Åja, ok. Å hente. Men Llorente da? Ja. Nydelig. Han mot Liverpool. Nå må vi ikke bli for hypene her. Mot Liverpool så hadde de 23% possession ja. Og skårte 3 mål. Mm.
De kommer til å vinne serien. Altså, Champions League kommer de også til å vinne. De lå nederst med mest innsluppende mål, ja. Og Liverpool laget ditt. Ja. I svart og kvitt. I svart og kvitt. Ja. Var på, nei, ikke på første plass, for det Chelsea, men mest går og mål. Mm. Det jo et mer freak show. Det ikke et freak show med Liverpool, altså. Nei, det ikke det. De slipper inn som satan, og de helt... de alltid... elendige mot dårlig lag. Ja. Og de en liten dupp formmessig. Dupp? Så det var ikke noe sjokk for meg. Jeg meldte jo det til deg personlig, at de kom til å tape den kampen. Ja, de gjorde det. Og det gjorde de. Men Swansea er... alt er snudd der. Få dem inn. Men hva skal vi se? La oss se på lagprogrammet her til Swansea. Jeg har bare ikke tenkt på det. Ja, de har jo noen litt sånn ugne etter hvert. Ja. City har de ganske snart. City borte, Leicester hjemme, Chelsea borte. Ja. Det er jo røtent. Ja, men Sigurdsson kan score. Hvis han kommer i form, så kan han score mot hvem som helst. Ok. Jeg skal ikke slå den. Det er ingen av dem som får den på, men de er en nydelig sjanse å ta. Hvis han var på tidlig bølge. Jeg tror det kan være en tidlig bølge å kaste på. Ok. Hva med Southampton? Er de kjørt? Kan de snu det her? Ja, men ikke helt ennå. Nei, de har jo han Yoshida i forsvar. Ja, han er nydelig. 4,2. Han er nydelig, han. Han kan man ta inn. Mm. Ja, på grunn av prisen. Ja, da. Mm. Ja, men de har jo et ganske... Det som nesten det rareste. Jeg kjøpte jo inn i julestria, så kjøpte jeg inn Forster. Ok. Fordi Southampton hadde et helt sjukt program. Ja. Men de holdt jo aldri nullen. Nei. Det var så frustrerende. Før jeg solgte han, så holdt de nullen mot Leicester. Men nå er helgen som var, men de har fortsatt et par kamper igjen av et deilig, deilig defensivt program. Ja. Southampton, ja. De har de gjør det jo ikke noe bra. Nei. Nei, ok. Jeg synes det var en vanskelig kamp, egentlig. Nei, Swansea kommer til å vinne. Jeg synes en spiller man bør vurdere fra Southampton er Rodriguez. Ja, han er midtbane. Mm. Midtbane koster 6,4 eller 6,3 eller noe sånt. Jay? Jay? Ja. Han tror jeg... Han skårte 15 mål for to sesonger siden. Ja. Så jeg synes han ser spennende ut. Men han startet andre kamp. Ja, altså han har ikke... Og så kom jo... Han har startet de to siste, tror han ikke det. Kommer jo Shane Long vil komme tilbake. Ja, han er jo tilbake nå. Jeg vet ikke når Austin kommer tilbake. Nei, det er ikke godt. Det kommer jo nye offensive spillere inn. Mm. Og kan stikke av med plassen hans. Ja, jeg synes Jay Rodriguez er artig fordi han er midtbanespiller, men det er bare det at han starter andre kamp. Du er sikker på det? Ja, helt sikker. Da må du kjøpe han, selge han, kjøpe han, selge han. Bare for hver runde. Det er ikke anbefaler. Ok. Ok, vi må prate om siste kampen på tirsdag. Storkampen. Liverpool mot Chelsea. Er du spent? Ja. Hva tror du? Jeg tror det blir 1-1. 1-1? Mm. Ok, hva tror du? Hvem som skårer? Firmino og Costa. Ok. Det tror jeg er bra. Vi må prate om Coutinho. Mm. Fordi han altså et kjempestor FPL fail comeback. Mange som trodde han kom til å gjøre det bra, mange tok han på. Mm. Ut etter 55 minutter uten å egentlig lage noe. Så lett å spå det. Ligge unna. Det var, han er ikke klar. Han er ikke klar? Nei, jeg tror heller ikke han er klar. Er Liverpool kanskje ikke klar før Mané kommer? Nei, det er de ikke. Ligg unna alle Liverpool-spillere nå fremover. Det ser ikke Firmino ut. Bra ut når han kommer til å spare spiss. Han skårte to mot Swansea, men, Han har vært så Swansea. Han har vært så elendig i så lenge nå, frem til den kampen der, men... Snur det ikke litt plutselig med han? Ikke sant, han var dritgod, og plutselig var han dårlig. Ja, men det er liksom, det sitter ikke helt rundt han heller, så jeg vet ikke. Jeg tror hvem som helst kunne skårt to mål mot Swansea, egentlig. Hva tror du skal telle for at de kommer seg opp på hesten igjen? Jeg tror det blir godt å få inn Mané igjen. Ja. Jeg tror det blir godt å, når hele den der Matip-suppa har begynt å koke igjen. Ja. Eller sluttet å koke. Slurp, slurp. Så er det bare å slurpe inn. Ok, så enn så lenge så er det bare å holde seg unna. Ja, og ikke, altså, Lallana og de der, bare ikke ha de nå. Nei. Nei, ta heller doble opp på Spurs. No, Eriksen, Ali. Ja, nå har jo kampprogrammet til Liverpool, Chelsea hjemme, Hull borte, Southampton hjemme, nei, Tottenham hjemme, Leicester borte, Arsenal hjemme. Mm.
Så det jo tre hjemmekamper, men altså det på hjemmebane. Ja, altså Liverpool jo så sterk offensiv egentlig. Men de liker seg jo godt mot lag som står høyt da. Ja. Men de to andre hjemmekampene de har hatt i år mot sine rivaler, City United, har jo vært ganske kjedelige kamper. En 0-0-0. Ja. Ja. Kan det bli en, kan vi, er det clean sheet heaven? Nei, jeg tror ikke. Nei, blir det det? Altså, Chelsea kommer jo til å score. Tror du det? Ja, det er forsvaret der. Chelsea kommer garantert til å score. Ja, det tror jeg. Liverpool kommer kanskje til å score. Hvis du har Chelsea-forsvaret, spiller. Ja. De kan jo score, og de kan få assist, og de kan få clean sheet. Det her er også den kampen på Nordic Bet, som har helt jevnest på oddsen. Ja. Så NN tror jeg er, jeg håper på NN i hvert fall. Hvorfor håper du på NN når du er Chelsea-fan? Fordi, hvorfor? Ja, håper du ikke på Chelsea-seier? Nei, jeg er ikke grådig. Ja, vi har allerede vunnet tittelen, så kan jeg gi litt, bort litt poeng til Liverpool. Nei, det er ikke det jeg tenker i det hele tatt. Hæ? Du hadde syntes det var litt gøy om Liverpool vant ligaen også. Nei. Nei. Jo. Nei, altså. Rett før, foran Chelsea siste altså, gameweek. Jeg blir fornøyd med NN, ja. Ok. Ja. Du ja. Har jo en Liverpool-drakt hjemme. Ja. Du blir fornøyd med det, men du håper jo ikke på uavgjort. Du håper jo på en seier. Jeg håper på unngå tap. Jeg skal legge et bilde på Wildcard FC sine Facebook-sider av Martin Nei. I Liverpool-drakt. Det er ikke sant. Det er photoshoppet. Nei. Jo. Nei. Det er ikke sant det bildet. Men jeg håper på NN. Jeg håper på unngå tap. NN er fint. Tar det gledelig. Hazard. Kjipt. Ja. Har dere han? Ja. Nei, jeg wildcardet han ut. Men det er jo bra valg. Det er jo ekkelt å ikke ha han. Jeg kjenner jo i magen ja. At jeg er redd for han. Men er det ikke de to hertingene på Tottenham? Det som de tingene på Tottenham? De to hertingene. Hertingene? Åja, det er nordnorsk uttrykk. Nordnorsk uttrykk. Ja. De to guttene på Tottenham. Hertingene var flyttet til Oslo nå. Jeg vet det. De to guttene på Tottenham. Sanchez. Firmin, altså, han er viktigere. Midtbanen til Liverpool når den kommer i gang. Han er dyr. Altså. Han er jo for dyr. Mm. Og så er det jo et annet alternativ på den midtbanen der som er deilig. Ja, Pedro. Jeg har han Pedro. Ja, du har han, ja. Ja. Han er jo kjempefin å ha. Ja, men jeg er jo redd for at han ikke får spille plutselig. Ja, det er litt... Det er alltid litt skummelt, men har ikke han spilt ganske fast nå i siste? Jo, men det har jo vært litt sånn Costa har vært ute, og jo. Plutselig kommer William. Ja. Ja, det er litt skummelt. Ja, det er ikke godt å vite. Mange tok ut Costa da han skute Kina. Jeg sier det med gåsøgnetegn på hendene. Jeg gjorde det, ja. Du gjorde det. Mm. Du har han ikke... Kosta nei. Nei. Er det, hva det vil du ha han? Jeg vil ha han. Jeg vil bytte ut Ibrahimovic og få på Kosta. Det er det neste bytte jeg skal gjøre. Det vil jeg også. Ja. Men jeg er skummelt ikke å ha Zlatan nå. Ja. Men det er ikke skummelt. Det er enda skummelt å ikke ha Kosta for deg. Ja, det er jo det. Det er jo det. Det er jo det. Jeg tok han ikke ut. Hadde han som kaptein sist. Da han bommet på den en-on-en-sjansen med keeperen på slutten. Da smelte du. Da smelte jeg. Men jeg ble veldig glad likevel. For for kampen. Og 8 poeng. Altså, jeg heier på Chelsea, og de leder serien med 8 poeng. Men det er jo ikke ferdig. Jo. Det er ferdig. Dere har jo vunnet. Det er jeg helt sikker på. Jeg kunne vært av penger på det. Jeg har vært av penger på det. I du sommer. I sommer, det, ja. Ja, i fjor sommer. Gleder deg til å få Kolo... På Norgbet. Få horsfacen til Solomon... Nei, hva heter det? Ja, det er Solomon Kolo, det har jeg glemt helt av. Ja, det skal du få. På tirsdag spilles det 3 kamper. Vi starter med West Ham mot City. West Ham ble most 5-0 av City i køppen for bare kort tid siden. Men de har samtidig vunnet sine 5 av sine 7 siste kamper. Og så har de kjøpt Fonte. Ja. Blir det her nok et bananskall for City? City er jo helt ute. Så ikke jeg den kampen mot Spurs. De var da, men... kjempegod mot Tottenham. Ja. Det var den beste kampen de har hatt. Ja. Men så er de jo helt ute igjen. Exakt. Plutselig. Man vet jo, jeg ville i hvert fall vært... Redd for å ha noen City-spillere. Ja. Og man vet jo ikke helt hvem av de som skal spille. Og nå har jo han der Jesus Gabriel. Nei, han så kjempegod ut når han Jesus. Kom inn. Ja, Jesus. Han, plutselig så spiller han i stedet for Aguero. Tror du det? Nei, men jeg tror hvis det er 0-0 og det har gått ei litt av time der. Ja. Ja. Så plutselig kommer han inn. Ja. Jeg har liksom smygende følelse at han Pep ikke liker han Aguero. Ja, ja. At det er litt sånn her... Han har jo plutselig benket han noen ganger. Ja, han har det. Helt så jeg tror han fort kan finne på liksom å favorisere Jesus hvis han
men som gjør det bra. Avgjør. Som en religiøs mann? Ja, kanskje. vi har jo, det er jo han, Sven Biskop Sunde påpeker at, at han... Sané har spillet mye fast, mye i det siste. Er han litt for sånn noob i høyde? Jeg synes han er litt for noob, og får litt for lite poeng. Ja, han gjør det. Han er litt sånn, han og Pedro er litt sånn samme båtfølge. Ja. Han er litt sånn redd Pedro for at de, bedre, ja, men sånn fantasy-messig. At man er redd. At de koster veldig lite, og det kan være sinnssykt bra å ha de i de riktige kampene, men så plutselig så er de benka, og da de kommer Capoe inn fra benken og får to poeng. Ja. De er gode priset, de der fantasy. Ja, de er det. De er noen jævler. Skulle gjerne litt å møtte dem. Banka de. Men kommer, hva med, vi pratet om Jesus da, kommer han må noe start? Når de er det uføre de er i. På en eller annen, han er jo vingspiss. Ja. Jeg trodde han var regnspikk å spise. Ja, da, kanskje han gjør det da? Han spilte jo ving imot, når han kommer inn mot Tottenham. Ja. Ja. Er han en fyr man kan... Så jo bare highlights. Ja. Men da likte han. Kommer til City. Ja. Har swaggeren med seg. Ja. Jesus. Ja. Men han spist på fantasy, eller? Han spist på fantasy. Ja. 9 millioner. 9,5, er det ikke det? Det blir 9. Han var kjempefarlig når han kom på, så... Ja, var jo det. Han want to watch. Jeg synes også en annen spiller som var meget mye involvert fremover var Sabaleta. Ja. 4,7 kostet han. Gjør det? Ja. Fortsatt spiller. God øl. Så, men det er jo kjipt. Altså, City holder ikke clean sheet, så da må nesten vise litt mer bakover hvis han skal være. Ja, nei, det skal mye. Han er også rotasjonsfyr. Ja. Kan West Ham da med Fonte, 5,3 koster han. Kommer de til å, her er jo ikke kampen å få han inn på, men kan de fortsette? Nei. Jeg tror ikke det, altså. Okay. United mot Hull. Her er United er rundens største favoritt på NordicBet. Ja. Men Hull har en litt sånn sponsiesk De har det. Ny manager og. Ja. Og jeg sa det på sist podcast at Chelsea-kampen mot Hull kommer ikke til å bli så lett som du tror. Ja. Alle. Ja. Og det ble ikke det. Det var jo ganske krig for Chelsea der. Det var jo så vidt de skåret sitt andre mål. Det blir sikkert samme drit med United. Hva da, at de stanger og stanger? Det er en vanskelig kamp for dem, og de bare, alle forventer overhøvling, og slår han kaptein, og kommer det til å bli to mål. Nei. Ikke helt klart. Hva du tror? Nei, jeg også tenker at kan ryke på et bananskall. Ja. Der, nå har de to uavgjort også. Ja. Det har ikke vært så, de har mistet litt den formen de hadde for noen uker siden. Ja, de hadde, så, Fenris, kan, ja. Så, kan, ja da. Men ja, herregud, selvfølgelig United kan jo absolutt vinne denne kampen, men de må ikke gjøre det. Nei, jeg skjønner, jeg er enig. Siste kampen er Stoke mot Everton. Everton er formlaget i Premier League. Ja, de har 3 seier på rappen, 8-0 i målforskjell. De neste kampene er Stoke borte, Bournemouth hjemme, Middlesbrough borte og Sunderland hjemme. Altså, få den på. Holgate spiller i forsvar, 4,1. Ja, han er helt... Funes Mori spiller i forsvar, 4,6. Hvorfor spiller Holgate? Det er lagt om til 3-5-2. Er Jagielka helt ut av laget? Er det det som har skjedd? Det er ikke sånn. Funes Mori er også... Eller hvordan gjør... Jeg skjønner... Ja, for jeg har liksom flere ganger prøvd å... Men så skjønner jeg liksom ikke om han... Fordi han er ikke alltid han spiller heller. Hvem da? Holgate? Nei, ikke det hele tatt. Det er to siste kampene. Ja, men da altså, tør jeg ikke. Men i to av de tre siste kampene har de spilt med 3 bak. Og så har Coleman og Baines vært wingbacka. Ja. Da har Holgate og Funes Mori spilt. Mm. Ja. Men altså, man må jo ha Coleman eller Baines. Ja. Mm. Man må. Og da synes jeg det er farlig å doble på Everton bak. Ja. Kan jo ha Holgate som en femte forsvarsspiller. For han er så billig. Ja. Ja. Men bortsett fra det, så å doble på Everton. Ja, kanskje nå når de har såpass greit program. Men ja, men det er farlig å doble på clean sheets, liksom. Ja. Er det det? Nei, er det ikke. De har jo vært bunnsolid. Altså, den trenden med tre i forsvar og wingbacker. Da hadde doble opp på Baines Coleman. Hvorfor ikke? Ja, for å gå all in. Altså, det kan man gjøre på. Fordi de bare er så offensive. Og altså, ja. Altså vi pratet før vi slo på mikrofonene. Mhm. Om at, nei, eller var det det? Nei, det var det med McCauley, at med en gang en forsvarsspiller skårer et mål, så kjøp 100 000 an. Ja. Mm.
Hvor med skår til sist? Nå det jo full fart opp. Full fart opp. Også skår til sist. Men han kommer til å skåre flere. Kolmen, ja. For han spiller faktisk i, som wing. Altså wing. Ja. Både han og Baines. Ja. Nei, fy fader altså. Jeg har Baines, jeg skulle ønske jeg hadde begge. Ja. Jeg har veldig lyst på det. Jeg har ingen av dem, jeg må få den på. Enig, ja. Ok, vi går videre på Hot Topics. Yes. Tusen takk. Takk. Hot Topics. Vi starter med Baines. Har du tenkt på at det høres helt likt ut som Hot Topics? Ja. Ja. Hæ? Gjør du det? Sjekt ut. Sykt. Nå var du litt for ironisk her. Litt for casual ironisk. Det er Hvordan går det? Baines eller Coleman? Det er jo helt umulig. Ja, men Coleman, ja. Jeg sier Baines. Jeg sier Coleman. Det er jo begge. Nei. Må ha en annen. Si begge. Det er hele poenget med Hot Top Picks. Ja. Begge. Hvor dilemma spalte der jeg sier to spalte. Ok, Kane eller Zlatan? Kane. Uten tvil. Ja. Kane. Det, selv om Zlatan har hørt hjemme. Formlaget, Tottenham. Ja. Det er jeg helt enig. Har Sunderland borte. Jeg er helt enig. Det er ikke noe grunn til at det er den verre kampen hører hjemme. Nei. Det er en bedre kamp nesten. Jeg er enig. Ja. Jeg er enig. Det er en bedre kamp. Lukaku eller Giroud? Det er to spisser som man ikke kan stole på. Nei. Altså litt sånn kjip pris som vi snakker om. Jeg synes det er verre å ha Giroud når han ikke gjør det, når han ikke får til noe. Da føler jeg det er sånn, du ser det bare på han i minutt 1 av kampen, at nei, det blir 2 poeng på Giroud i dag. Og det er så dritt. Mens Lukaku er liksom, føler jeg, litt jevnere i hvert fall. Så Lukaku. Ja, jeg sier Lukaku. Jeg vil også ha Lukaku, fordi jeg synes det er for mye av Sanchez og Giroud. Enig. Så, og du må jo ha Sanchez. Helt enig. Ok, Hernandez, Abel Hernandez, eller Llorente? Llorente. Ja, enig. Gray eller Carroll? Andre Gray eller Carroll? Carroll. Jeg er enig. Og så siste. Den her er til deg, Magnus, spesielt. Oi, takk. Hasse Hope eller Erik Solbakken? jeg vil ikke ha noen av de. Nei, jeg sier Hasse. Ja. Hallo Hasse, jeg vet å høre på. Erik Solbakken er også på. Hæ? Erik Solbakken. Hallo Erik Solbakken. Ok, vi går videre på rundespillere. De beste tipsene. Belly. Hvem man burde ha på laget. Hunt. Jeg bytter en på Rooney. Nei. Hvordan går det an? Rundespillere. Vi skal avgjøre hvem som er denne rundens beste spillere. Ja, skal vi det? Det skal vi. Vi skal i hvert fall si hva vi mener i hvert fall da. Ja. Vi starter med rundens kaptein. Hvem skal være rundens kaptein, Jon Roar Solseth? Rundens kaptein skal uten tvil være Sanchez. Uten tvil? Uten tvil liksom. Men hvis han spiller Giroud spiller spiss, hvorfor er det uten tvil da? Nei, fordi Sanchez er fette god, og han trives veldig godt mot Watford. Ok. Han har 3 mål og 3 assist på 3 kamper mot det laget. Ja. Trives han bedre mot Watford enn med hundene sine? Det gjør han ikke. Nei. Fordi det er ingenting han liker mer enn de hundene sine. Han nevner den på postintervjuet. Har du ikke sett det der? Nei, jeg har ikke sett det. Ingen andre nasjonalsport har oppsøkt det. Ok. Det gjør ikke det. Jeg vet ikke. Nei, men det gjør ikke jeg i hvert fall. Hvem er din kaptein? Min kaptein er en ung gutt som har tatt Premier League med storm for et år siden. Ja, og jeg vet hvem det er. Og han er mulatt, og blir sånn sett et herlig, frisk innslag i det fargerike fellesskapet et fantasy-lag skal være. Ja. Dele Ali fra Spurs. Samme. Har du samme? Samme. Har dere han begge to? Jeg har han ikke. Jeg har han plaget, hvordan du er kaptein? Skårt, altså, han har skårt 7-8 mål på de siste 6 kampene. 7-8 mål er han skort. Nei, altså 8 mål, jeg telte høyt. 8 mål på de siste 6 kampene. Spiller mot Leaky Sunderland. Han skårer hele tiden. Ja, han er god. Altså, kjempegod. Ok, rundens differensialspiller. Ja. Det kan jeg starte. Ok.
Seamus Cole. Å, vi har samme igjen. Hey! Er dere tvillinger og bestevenner? Ja, tvillinger ikke bestevenner. Si seg selv med Seamus Cole, men da. Seamus Cole. Jeg synes det mange gode differensialer. Ja, men han er veldig lite. Nei, maks, er det maks 20%? Er han det? Nei, 7,5. Maks 10. 7,5. Hvem er din differensial? Det var en joke. Gammelt ektepar. Jeg må vel... jeg tror jeg tar Lanzini. Lanzini. Det er helt sprøtt mot mot City. Mot City. Nei, City er fette dårlig. Ja. Og Lanzini, vi snakket om han for to gameweeks siden, og etter det har han fått poeng i begge to. Ja. Og jeg tror han kommer til å være knall fremover. Veldig god. Jeg har også skrevet ned Kevin De Bruyne, som også Kevin tror, De Bruyne. Hvor mange prosent er han? 7,1. Oi, akkurat innenfor en måned år. Ja, er det 3% innenfor nesten? Ja. Nei. Nei, 2,9. Nei. Faen, nødvendig. Men ok, men det er jo spennende. Ja. Han er jo veldig dyr da. Kevin Rooney, ja. Han er veldig dyr, men han er differensial. Men nå skjer det. Jeg tror det kan smelle. Ja, ok. Det er artig. Jeg tror det kan smelle til begge lager. Det blir mord, det er det du sier. Nei, det er ikke det jeg sier. Jeg tror det er begge fremover. Ja, ok, ok. Jeg skjønner. Det finnes akkurat den. Belly-spiller, der synes jeg det var mange. Ja. Kjempemange. Ja, det var veldig mange. Kan jeg begynne? Ja, vi begynner. Da begynner jeg med sønnen til senior Stanislas. Junior Stanislas. Ok. Hvor koster han? Han koster 5,3. Og det er innenfor. Ja, for det er... Og mot CryPie. Ja, det er elendige laget. Ja. Fra Øst-London. Nei, ja, Sør-London. Sør-Øst-London. Sør-London. Kunne du ha noe? En sørlending. Åja. Ja, jeg kommer fra Sør-London. Ja, jeg er helt enig. Ja. Stanislas, points happening. Mm. Waiting to happening. Yes. Yes. Hvem er din... This is where the magic happens, sier han når han går ut på banen. Og peker på banen. Ja, han gjør det. Mm. Han tar straff også. Åpenbart fin pick. Jeg har Davis igjen. Ja. For jeg synes han er så bra og så billig. Har han egentlig også. Ja. Så det er litt lame at vi har den samme. Ja, det var kult om vi hadde den samme, men ikke så kult om dere har sammen, fordi dere er jo venner og har liksom programmet sammen. Det er gøy hvis det er litt sånn temperatur i studio, og dere har litt forskjellige meninger. Ok, jeg sier Pønnes Mori. Oi. Ja, for det kommer til å kjempebra vei inn i et billig forsvar. Mm. Kjempe, altså billig spiller i bra forsvar, kommer til å holde clean sheet fremover. Hvorfor ikke Holgate? Fordi jeg er litt mer sånn, hvis de nå skal spille 4-4-2, så det er Holgates ryk. Mm, ok. Ja. Og så er det den lille differensen, jeg betaler for tryggheten. Mm. Ukens donk. Donk. Ukens donk. Ukens donk. Hvem er ukens donk? Jon Roar Solseth. Ukens donk har jeg Phillips. Phillips? Oi. Ja. Mot Borough? Mm. Er han ferdig nå, er det du sier? Nei. Det er bare at i denne runden her så blir han ikke oppresentert. Har du noen privat informasjon om han som gjør at du... Ikke pikant. Nei. Men sånn at du vet at han kommer ikke til å spille bra, fordi han kommer til å tenke på det der... den der... situasjonen. Hendelsen. Han skal fikse vasken på kjøkkenet, liksom. Ja, ja. Eller et eller annet. Ja, det er... Eller hunden er syk, eller... Jeg har ikke den informasjonen, det skal. Nei. Men har du det? Har du det? Følg med i neste episode av Wildcard, så kan jeg fortelle dere hvordan Phillips gjorde det. På kjøkkenet? Ok. Nei, på banen. Og så si hvorfor. Ok. Nå må du fortelle, hvorfor tror du han gjør det dårlig? Nei, fordi Middlesbrough er tight hjemme. Altså, det er bare det at du tror ikke West Brom blir å score mye mål. Mm. Ja. Ja, nei, det er ferdig. Banken man tror da. Han kan banke. Nei, vi har spillet han. Altså, alle de dunkene vi har hatt hele sesongen ville spilt. Ok, ja. For vi har jo bare gode spillere. Ja. Jeg skjønner. Hva sier du, Devold? Sa du det på østlandsk? Hva sier du? Det hørtes sånn. Hva sier du, Devold? Ja, jeg gjorde det. Mitt svar på ukens dunk er floppen Zlatan Ibrahimovic. Ja, deilig. Har den samme. 3 av 4. 3 av 4 har vi sammen. Ja. Men dere snakket før... Nei. Ja, jo. Jo, vi snakket. Du har allerede sagt det. Vi snakket. Jeg var hjemme hos Martin på fredag, faktisk. Så dere har suttet og delt. Du har kopiert leksen, liksom. Og kopiert. Ja. Ja, på en måte. Ja. Nei. Neida. Men jeg var hjemme hos Martin og spilte FIFA og... Overcooked. Overcooked. Overcooked, utrolig artig spill. Ja, herregud. Vi er sponset av det også, er vi ikke det? Jo. Det er så fire Overcooked. Men hvorfor tror du Zlatan blir feil?
Fordi han jeg synes ikke han har sett så vass ut, ja, siste kampene. Han ser trist de to siste kampene. Ja. Og egentlig de to før der også, da fikk han offside-mål bare mye. Ja, det, og da tror jeg han surner litt, og det sånn var det jo i høsten periode også, hvor han bare, plutselig bare fikk han ikke til. Nei. Og så varte det en stund, og så kommer han tilbake igjen etter hvert. Jeg kommer ikke til å liksom selge han for alltid, men nå, no way, Jose. No way, Jose. Ibra går rett ut neste runde. Jeg har tenkt mye på det du sa sist om falsk form, Solseth. Han har skåret to mål på rappen, som begge burde vært annullert for offside. Mm. Det er jo ganske, det er ganske sånn avgjørende for hvordan inntrykk man har av han. Mm. Hvis han ikke hadde fått de to, og så hadde det kommet den ståkampen. Da hadde han fire blanks nå. Ja, da hadde han vært ganske sånn uspiselig å ha på laget. Mm-hmm. Og Hull er jo, var god mot Chelsea. Han var kjempegod. Mm. Så det kan gå til at det blir 1-0, og så er det... Mm. Rooney kommer på å knøre inn et mål. Ja. Dritkjedelig kamp, 1-0. Ikke sant, kanskje. Mm. Og så kan det bli knusing også, men det tror jeg ikke. Det kan bli det. Starter kampen til 3, liksom. Det kan skje, men jeg tror ikke det. Han blir uansett ikke min kaptein. Nei. Fordi jeg bare tror ikke... Kinnærhet av å være kaptein. Nei, og så enig, han ryker neste runde. Ja. Men det er en annen podcast. Yes! Ja. Ok, vi er kommet til vei senere. Ah. Tiden flyr. Ja, den gjør det. Den gjør det. Den flyr. Den flyr. Utrolig trivelig å ha deg på besøk. Utrolig trivelig å få være her. Kan jeg få sitte her helt til neste episode og hilse på James Richardson? Ja, det kan du. Takk. Det stemmer det. Ja. Det har jeg bare glemt av. Er det neste uke? Det er 1. februar skal vi ha et intervju. Det blir på en måte en liten wildcard ekstra. Mm. Fordi vi får ikke så mye tid. Mm. Vi får akkurat nok tid til å gjøre et godt intervju. Det er så stort. Er jeg har vært helt i 100 etter jeg fikk høre på forrige episode at dere skulle ha han. At vi skal ha James, ja. Ja, herregud. Han er jo, James Richardson er jo den største gjesten vi kommer til å ha på det programmet. Ja. Mm. Ja, uten tvil. Ja, uten tvil. Han er celeb i England. Mm. Han er en verdens celeb. Ja. Feier å dele ut premier. Mm. Ja, det er fantastisk. Ja. Hvis dere som hører på har spørsmål vi skal stille han. Mm. Hvis du, Magnus, har spørsmål. Ja. How do you like Norway? vi får se. Have you seen something odd in Oslo? Nei, spør han om han vet hvor mye en øl koster i Oslo. Have you tried snus? Tre gode spørsmål. Ja, og om han har prøvd snus, ja, det er gøy. Ja. Kanskje ha med noe til han... Ha med snus til han? Ha med snus til han, ja. Nei. Og så gir han det rett før sending. Brunost og snus. Det blir ikke å gjøre. Oppriktig talt, hvis noen hører på like Guardian Weekly, Football Weekly, og vil at vi skal stille konkrete spørsmål, skriv til oss. Skriv til oss. Skriv til oss. Vil du kanskje ha en statusoppdatering på det, eller? Ja, vi gjør det også. Ja. Det er jo folk som hører på. Men det er jo bare å skrive inn til melding også. Og på Facebook, og på Twitter, mente jeg. Vi er på alle plattformer. Yes! Ok. Tusen takk, Solseth, for at du var igjen. Vær så god. Takk. Takk til meg selv. Takk til deg selv. Ok, ha det bra. Ha det. Ha det.